tror ikke ungdommer har gått av å henge på McDonalds, men heller være opptatt med fritidsaktiviteter. Fordi vi er en stor, verdenskjent kjede, så er vi jo en lokal bedrift. Og derfor er det en bra ting å få gi tilbake til lokalmiljøet. Det er jo ikke alle som har lyst til å holde på med fotball, så derfor sponsorer vi litt bredt. For at vi ønsker at så mange som mulig skal ha en mulighet og en plass å gå på fritiden.